så svart med stjerners lys, ett hav så mørkt og dypt. Men jeg kjenner noen som trøtt, og de sover snart så søtt. Rundt og rundt en liten båt, så liten som din hand. Ute på havet driver den, langt, så langt fra land. Tenn din lille lykt nå. Senk ditt lille seil. Til drømmehagen. Kom, bli med meg. Drømmehagen. Hinkel Pinkel, Hinkel Honk, nå skal vi bli med. Plinky Plonk. Skynd deg nå, Plinky Plonk. Hopsy Daisy og Hinkel Pinkel. Hallo, Hopsy Daisy. Hallo, Hinkel Pinkel. Hopsy Daisy, her er jeg. Bare jeg er Hopsy en. Bare jeg er Daisy og Hipsy Hopsy Daisy nå. Hinkel Pinkel, Tinkel Tinkel Dinkel. Hei, jeg heter Hinkel Pinkel. Hinkel Pinkel, Klinkel Tinkel Hoi. Hopsy Daisy! Hopsy Daisy og Hinkel Pinkel. Hopsy Daisy! Daisy på!
Hvem flyr med Plinky-plonken? Tomlingene. Hallo, tomlingene. Omlinge, tomlinge, bank på her. Omlinge, tomlinge, sitt ned der. Omlinge, tomlinge, nese på snei. Omlinge, tomlinge, ja, hei på deg. Det er plonk-alarmen. Gjør dere klare for plonk? Nå kommer plonket. Kjære vene, for et stort plonk. Hopsi Daisy og Hinkel Pinkel. Det er plonk-alarmen. Gjør dere klare for plonk? For et stort plonk. Kjære vene, for et digert plonk.
For en deilig dag i Plinky-plonken. Det er plonk-alarmen. Gjør dere klare for et plonk? For et digert plonk. Tomlingebusken. Det er plonk-alarmen. Gjør dere klare for et plonk? Nå kommer plonket! Oh!
For et enormt plonk! Hvem kommer nå? Makka pakka! Makka pakka? Makka pakka! Makka pakka akka makka makka pakka tø. Makka pakka appa jakka ikka akka å. Hum dum aga pang ing ang å. Makka pakka akka vakka makka pakka mø. Paviljongen. Det er plonk-alarmen. Gjør dere klare for et plonk? For et digert plonk! Makka-pakka! Makka-pakka! Det er plonk-alarmen igjen. Gjør dere klare til enda et plonk? Makka-pakka! For et digert plonk! Kom igjen!
Så mye plonking det var med plinkyplonkene i dag. Er ikke det Titeiene har sunget sangen sin. Nå er det leggetid, tomlingene. En historie. Det var en gang i drømmehagen. Tomlingene fløy en tur med Plinkyplonk. Plonk? Hopsy-Daisy og Hinkel-Pinkel ble også med. Plonk! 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 Så mye plonking det er på Plinkyplonken i dag. Tomlingene elsker å fly Plinkyplonk. Sove nå, tomlingene. Sove nå, kongler. Sove nå, Hopsy-Daisy. Sove nå,
Makkapakka. Sove nå, ha hoer. Sove nå, ninkinonk, og sove nå, plinkiplonk. Sove nå, alle sammen. Nei, vent nå litt. Det er noen som ikke er i seng. Hvem er det som ikke er i seng? Hinkel Pinkel er ikke i seng. Bare ta det rolig, Hinkel Pinkel. Vi må si ha det nå.